Takk, president. Og jeg vil aller først få lov til å takke for det som jeg synes er en viktig interpellasjon. Og også for et godt svar fra ministeren som viser at vi har fått en regjering som vil ta tak i utfordringene på en god måte. En hovedoppgave innen samferdsel er faktisk nettopp dette. Det å sikre at alle kan ferdes trygt, eller ferdes i et trygt lokalmiljø. Vi plikter å se til at bilister, syklerne og gående hver dag skal kunne ferdes trygt og fritt på veiene våre. Men likevel så dør over 200 mennesker i trafikken årlig. Over 1000 blir hardt skadd. Og dette skjer til tross for målrettet grep som kunne gjort norske veier sikrere. De årlige kostnadene forbundet med trafikkulykker er enorme. Hvorfor gjennomførte så ikke den rød-grønne regjeringen mer målrettet og gode grep for å oppnå vår felles visjon for trafikksikkerhet? I dag så står det å lese i Aftenposten at de selv uttaler at det viser seg at de ikke gjorde nok. Det kan gjerne hende da at den politiske vinklingen de siste årene ikke helt har gagnet trafikksikkerheten. Det å gjøre denne debatten til en sosial dumpingssak, det er både ugreit og det lite tjenlig. Innlegget til representanten Kristoffersen viser nettopp at det var svært nødvendig å ta opp denne saken i dag. Sånn at vi kan få diskusjonen tilbake, diskusjonen om trafikksikkerhet tilbake på rett spor, og ikke gjøre det til en ugrei sosial dumpingdiskusjon. Vi har en felles visjon. Vi har en felles visjon, og vi kan styrke innsatsen for å nå målet, og både komitéleder og samferdselsministeren har i dag vist at de er villige til å ta tak i utfordringene på en god måte med målrettet grep. Takk.